Setter vi i gang. Velkommen til møte. Det jo det andre infomøtet vi har om Bama skiskytterskole. Og så har vi jo sendt ut en del mailer og litt. Så jeg regner med at de fleste har sett det, men det greit å få vist en liten demo også. Så vi skal ta det ganske sånn raskt gjennom og vise litt sånn nye ting, og så vise litt hvordan nettsida ser ut, og så bare gå gjennom heftet og litt sånn kjapt. Så, men vi ser at det er veldig mange som er registrert, så det tyder jo på at det fungerer, så det er veldig bra. Så da kan vi bare kjøre i gang, egentlig. Tanken bak det her er jo at det skal gjøre det lettere for dere som styrer med dette her ute i klubb. Både liksom planleggingsfasen, men også gjennomføringsfasen og den registreringen i etterkant. Da. Skal vi se. Det aller første dere må gjøre er jo da planlegge når det skal være skiskytterskole. Finne dator, finne sted, det er vel ganske gitt, men dator, klokkeslett, hvem som skal være kontaktperson og litt sånn, det ser dere inne på den registreringen, hva slags info dere trenger. Jeg skal vise nettsiden etterpå, men her ser dere jo da den boksen som dere skal registrere i da. Og så fort skiskytterskolen er registrert hos oss, så blir da hefter og litt annet stash sendt ut. Så det har blitt klart denne uka, så hvis det er noen her som allerede har registrert en tidlig skiskytterskole, så blir det sendt ut så fort som mulig. Men de heftene har kommet denne uka, så det er litt delay der. Og så husk å legge inn alt, men nå tror jeg alt har blitt obligatorisk, så nå får dere ikke registrert uten å legge inn leveringsadresse på utstyr, men tenk at det skal være den som skal ta imot heftene må legge inn adressa si da, for hvor de skal komme og bli sendt. Og når det er registrert, så vil dere da få den mailen her, og den her kan nok havne i søppelpost hos noen, men den her kommer så fort skiskytterskolen er registrert, og vi prøver å godkjenne det så fort som mulig, men når da vi har godkjent, så er disse linkene her aktive da. Så den øverste linken her er der hvor utøverne kan melde seg på. Og den nederste linken er den nettsida som er klubbens egne nettside da. Men den kommer, hvis dere søker opp Norges Skiskytterforbund i mailboksen, så skal den komme opp altså, enten i innboksen eller i søppelpost. Så bare ikke slett denne mailen her. For her får dere tilgang til nettsida. Altså, nettsida ligger ute, men her vil du også få de plakatene som jeg skal vise litt senere. Og så får dere også påmeldt det. Og den påmeldingslinken her, den oppdaterer seg kontinuerlig. Dette her er jo plakatene. Det kan hende vi skal oppdatere denne her bittelitt, for her står det jo bare oppmøtetidspunkt. Så husk å minne om at de må melde seg på. Hvis dere legger ut den her nå i de neste dagene, for den her er tenkt til sosiale medier, den på venstre side her. Og så skal vi også se om vi får med klubblogoen inn hit, så den her kan bli utviklet litt. Og så er det også en PDF-plakat som dere kan skrive ut. Og det nytt denne uka her er at det også har kommet en mulighet hvor dere kan få to av denne her plakaten i A5 på et A4-ark, da. Så dere slipper så mye utskrift hvis dere vil ha litt mindre ark også. Så de her anbefaler vi å bruke, for det her sender rett inn på den nettsida som er for klubbens skiskytterskole. Så da, hvis dere for eksempel har et event, så kan dere dele ut den her, og så kan utøverne melde seg på da, for det er veldig viktig at de gjør. Så vi håper at dere bruker det her, og vi har sett at mange bruker det allerede, så det er kjempebra. Som sagt, det er viktig at alle deltakere melder seg på via klubbens nettside. Tidligere har dere jo registrert og sendt inn i etterkant, men nå så er tanken at dette her skal være eneste registreringen dere trenger å gjøre for utøverne. Og de som ikke melder seg på i forkant, de kan melde seg på via nettsida første kveld for eksempel. For nettsida vil ligge ute i oversikten til dagen etter. Det er lagt opp til skiskytterskole. Og vi har også lagt opp dette her
i en PowerPoint som dere kan bruke første kveld, som vi kan komme tilbake til. Men husk det at alle deltakere må melde seg på, og hvis dere får noen manuelle påmeldinger på mail eller på telefon, så meld de på her, for det er som sagt eneste rapporteringen vi har på de nå. Så det er viktig å huske på. Og så er det jo litt viktig info for dere. Nå er alle disse boksene, på forrige møte så var jo ikke de helt oppdatert, men nå er alle de fylt ut, så vi kan bare gå gjennom de sånn kjapt etterpå. Men her ligger det mye info som kan være nyttig da. Vi går inn på nettsida, for da ser dere litt hvordan det ser ut. Jeg tror det er like så nyttig. Ble dere med til nettsida nå, Knut, eller må jeg... Nei, jeg tror du må avbryte den delingen av PowerPoint. Endre. Sånn. Da kan vi jo starte med det som er mest interessant for dere i første omgang. Det er jo inne her på For arrangørklubb. Og her ser dere jo da boksen hvor dere skal registrere. Her er det bare å trykke registrer ny skole. Nå er oppløsningen på den her litt feil på min del, men den vil være litt mer oversiktlig på noen andre PC-er. Men her velger dere jo da klubb, sted, oppstartsdato. Klokkeslett er valgfritt hvis dere ikke vet det. Så, men vi anbefaler å legge inn klokkeslett, for da er det litt lettere å vite. Men hvis dere kommer på det senere, så er det bare å sende en mail, så kan jeg legge det inn manuelt. Adresse og postnummer og poststed, dette er fordi at de skal dukke opp i kartet, som jeg kan vise etterpå. Kontaktperson, link til nettside er ikke obligatorisk, antall plasser legger dere inn, om det er gratis eller ikke, og leveringsadresse på utstyr da. Så her er jo da de... det som er relevant for de heftene. Og så er det også en ny her nå, hvor det skal gjennomføres, dere kan svare på om det skal gjennomføres på en helg, uke eller over flere uker, og det er rett og slett for vår del på utsendingen, for hvis dere skal gjennomføre det på en helg, så haster utsendingen av premier og litt, sånn, litt mer enn om det er over flere uker. Så gjerne svar på den her også. Og så er det mulig å legge inn litt ekstra tekst her hvis man vil, og klubblogo. Yes. Og så kan vi gå inn i disse boksene. Instruktører, nå hadde vi jo et instruktørkurs denne uka her. Og så er det et litt senere. Se om nettet mitt klarer å åpne boksene. Der. Så her er det litt info om instruktørkurset, og dere kan komme rett til kursoversikten, eller ta kontakt med Kristina her, som har ansvar for det. Og markedsføring, der står det hvordan dere finner disse plakatene jeg viste. Så her er det, kan det være lurt å gå inn og lese. Kursheftene, de kommer vi litt tilbake til, så de kan jeg ta etterpå. De ligger i hvert fall her inne. Her er det litt tips til hvordan dere kan forberede utstyr. Her er det bare en del tekst som kan være greit å lese. Du kan stoppe meg hvis det er noen relevante spørsmål, altså Knut, hvis det kommer noe i chat. Bare i chattene? Ja, gjør det. Det er helt supert det. Og så er det altså den gjennomføringsboksen. Det er den som har blitt mest oppdatert siden forrige gang vi hadde møte. Men først og fremst har vi laget en PowerPoint som kan brukes første kveld. Og den her er jo tenkt til å være litt sånn sikkerhetsopplæring for foreldrene også. Så den ligger her, bare gå inn og se på den, og dere kan også legge til mer info hvis dere ønsker det. Men her er et utgangspunkt i hvert fall. Og her er det link til påmelding, eller minner om påmelding også, så hvis dere har glemt det, så bruk den. Og så er det også har vi laget et egenerklæringsskjema for utøverne. Det er jo for å bekrefte at sikkerhetsregler er gjennomgått. Og det her kan dere jo da få underskrifter på da, etter første kveld å ha. Dette her skal da arkiveres hos klubben da. Og så er det litt sånn tips til første kveld. Og så er det også en ting til som er ganske nytt. Det kan hende det er noen som har sett det allerede. Men det er her.
Og i heftet også så vil alle vil dere bli sendt inn hit. Og før så har det vel vært registrert at foreldre har tatt innføringskurs, hvis jeg ikke husker helt feil. Men dette her er rett og slett, hvis foreldrene deltar på første kveld, så skal de ha fått sikkerhetsopplæring, og den registreres da her. Så dette her er eneste, og dette her er den QR-kode til i heftet. Så hvis dere sender alle foreldrene inn hit, så skal dere som klubber slippe å registrere foreldrene etterpå. Og dere skal slippe Excel-skjemaer og sånne ting. Så send foreldrene inn hit. Det er som sagt QR-kode i heftet. Og så vil vi da registrere de på sikkerhetsopplæring, og så vil de da kunne søke om våpenervervelse, for eksempel. Så dette her er også viktig å huske på. Først og fremst å få deltakerne påmeldt, men også få foreldrene registrert inn her, da. Yes. Så det var sånn kjapt på hva som kan være interessant for dere som arrangørklubb. Bare vær inne, les inni her, og hvis det er noe info dere savner, så gjerne kom med innspill på det, så skal vi, for den her kan vi fylle ut og endre underveis. Og så er det jo når dere har da registrert skiskytterskolen, så vil jo da den ende opp her. Og her kan jo da de som, dette her er også siden hvor de som skanner QR-koden sånn generelt sett vil komme inn. Og så skal jeg vise siden hvor de, hvis de skanner QR-koden på den genererte plakaten da. Men her kan de skrive inn postnummer eller finne etter nærmeste lokasjon. Og så har vi da kartet her. Så nå ser vi jo da at det er en del skiskytterskoler registrert allerede. Så da kan man da trykke inn på den som man, hvis man setter inn postnummer, så vil man da få opp den som er nærmest. Og så dukker de også opp i oversikten her. Og her ser dere da den. Og så kan dere jo da for eksempel trykke inn, FET har jo fått veldig mange påmeldte, kjempebra. Så kan du trykke inn på den. Og da vil alle klubber få en sånn generert nettside som dette her da. Hvis vi får den opp her. Så her vil jo da klubbens navn komme opp. Her vil påmeldingen være, så det er her det er viktig at dere får utøverne til å melde seg på. Her er det litt info til kontaktperson, info om dato og når det er, og så hvor det er. Det vil også komme opp i et kart her. Og så her er den andre infoen fra klubb da, som kommer opp. Og så vil dere også se de, skal vi se. Nå bør jeg kaste ut av nettsiden her, jeg skal bare finne den tilbake. Skal vi se. Her nede, så nede i høyre hjørne, så vil dere da finne de plakatene da, som er mulig å laste ned. Så da kan vi vel egentlig gå tilbake til kursheftene, Knut, hvis du vil snakke litt om de. Det kan jeg godt gjøre. Skal vi se. De ligger da inne på arrangørklubb, og så ligger de her. Og her ser du da, det finnes et digitalt hefte, og så finnes det pdf til utskrift og digital pdf. Så vi kan jo for eksempel gå inn i den digitale pdf-en nå. Eller vi kan gå inn i det digitale heftet kanskje, for det er mer oversiktlig. Det ser da sånn ut som det her. Ja, det nye heftet, så går vi bort fra tre hefter. For før så har det eksistert et for instruktører, foresatte og de deltakerne på Bama skiskytterskolen. Det nye heftet nå er for Bama skiskytterskole. Den største endringen er egentlig at vi har gått fra 10 leksjoner til 6 leksjoner. Og litt av bakgrunnen for det er at en del av de siste leksjonene er mulig å gjøre i vanlig trening. Så egentlig ønsker vi å gjøre sånn at det er større fleksibilitet for dere klubber til å få arrangert det
gjennom en tidsperiode eller at det ikke tar så lang tid da, før man får dem over i vanlig parti. Så da er det, det er den største endringen. Så mye av stoffet inni der i leksjonene, det vil dere kjenne igjen. Men det er også gjort en del sånn små endringer utifra erfaring fra tidligere hefter og de som har gjennomført skiskytterskole før. Så første leksjon for eksempel, det er mye om sikkerhet og introduksjon til våpen. Og det som er lagt inn her er sånn som Malin sier, at vi ønsker egentlig å gjøre alt lettere for dere i form av registrering. Så når man sitter her, så har man mulighet til å ha en PowerPoint når man er inn, hvis man har muligheten til å være inn. Og den PowerPointen så vil man få opp en sånn QR-kode så foreldrene kan sitte. Mens dere snakker til utøverne, for eksempel som instruktører eller fra klubben, så kan foreldrene bare opprette profil i min idrett og få registrert personalia, så dere som klubb slipper å gjøre noe mer videre registrering der i etterkant. Det kan jo være greit i forhold til, hvis de blir med videre, så er de registrert i forhold til å sende ut type medlemskontingent og den type ting. Så det, vi har prøvd å lagt inn noen steg på den med registrering. Men vi vil jo selvfølgelig gjøre at det skal være fengende for ungene som kommer hit. Så det er som de vil si på instruktørkurset, at her er det viktig å prøve å skape spenning og nysgjerrighet til ungene. Og liksom ikke bruke alt for lang tid på type formaliteter og sånn. Men det er lagt inn for å få det unna tidlig det med registreringen. Jeg tror ikke jeg skal gå gjennom leksjonene veldig mye. Men hvis du, Malin, kunne hoppe tilbake til den PowerPointen. Jo, det er en ting til jeg kan si, da, at der det står en pek her, så er det i heftet en QR-kode. Så her kan det linkes opp til diverse YouTube-videoer, som kan være interessant å se. Så de gangene jeg har kjørt skiskytterskole, så har jeg vært forpleid og lagt frem skiskytterskoleheftet, eller sendt dem med. Og så gjennomfører jeg leksjonene, da, for eksempel. Og så kan det være det at jeg har sagt, ja, se over sikkerhetsreglene til neste gang, eller videoen om sikkerhetsreglene som lekse. Og så gjentar du for eksempel det på neste leksjon. Så det er en måte man fint kan gjøre det her på. Er det? Skal vi se om man... Der, ja. Ta full skjerm. Sånn. Ser du den nå? Ja. Ja, bare full skjerm kommer ikke opp, så vet ikke om du må ta på det på egen skjerm og dele. Det er viktig. Så er det jo sånn at vi har jo forskjellige typer anlegg og forskjellig antall og forskjellig antall våpen, for eksempel, i de ulike klubbene. Så det gjelder å finne en lokal tilpassing. Det er jo ikke sånn at det her er tips og råd fra oss til hvordan dere kan gjøre det. Og så håper vi det kan hjelpe dere litt. Og så er det sikkert mange klubber som har arrangert skiskytterskole i mange år og har en veldig god måte å gjøre det på. Kanskje gjør noen tilpassinger utifra hva de har gjort tidligere. Men det er i hvert fall tips og råd fra oss, og så må man tilpasse det til sin egen klubb og antall deltakere og ja, den type ting da. Ja, jeg sa jo litt om hvordan man kan bruke heft og videoene sammen. Men jeg liker for eksempel å bruke det med video, at vi kan enten se på videoen hvis man har mulighet til det noen gang. Hvis det er en instruksjonsvideo for eksempel om avtrekk, eller at de har gjort det på trening, og så ser de videoen på nytt, og så bruker de liksom sånn repetisjon da. Jeg kan bla videre, Malin. Neste slide. Ja, og så vet vi jo det at det er veldig forskjellig hvordan klubber ønsker å gjennomføre det. Her har vi viser vi tre forskjellige eksempel. Klubb 1, det kan være at de ønsker å kjøre 6 kvelder på rad, for eksempel 6 onsdager på rad med skiskytterskole. Det er fullt mulig og en god løsning. Klubb 2 kan det passe for å kjøre 1 onsdag, eller her står det torsdag, da, så jeg får forholde meg til det. Og så helga igjen i uke 42, og så avslutter de, eller en lørdag da, med flere leksjoner gjennom lørdagen. Og så avsluttes det uka etter med premieutdeling og den avsluttende leksjonen i uke 43. Da. Det som er viktig hvis det her gjøres enten på 2 helgedager eller som alternativ 2 her, er jo at man krysser for det i registreringen.
sånn at da Malin og de som skal sende ut utstyr til premieutdeling får gjort det før skiskytterskolen er over. Ja, og så var klubb 3 her da, den bytte med klubb 1 da, ser jeg. Så i hvert fall så kan man jo også kjøre 6 leksjoner på 2 helgedager da. Og så har du alternativet med flere ukedager på rad i 6 uker da. Så her kan man flikke litt som man vil da, og det er også meningen at dere skal ha muligheten til. Du kan bare trykke videre. Vi har jo reklamert for en rekrutteringshenger som vi har. Den er ny av året. Så har man et event for eksempel på hjemplassen hvor man vil rekruttere inn utøvere til å begynne på skiskytterskolen, så er det bare å ta kontakt for å få lånt den her rekrutteringshengeren. Så er det jo litt logistikk med å hente den og sånn, og den kan være utleid en del sånn på høst, men vi har fortsatt ledig, så det er bare å ta kontakt med Kristina Skjevdal hvis den ønsker å leie den her hengeren. Vi har også utleie av laservåpen, som kan være like greit i forhold til å få sendt eller få brukt hvis man bare vil rigge opp en enkel rigg, for eksempel utenfor lokale butikken, eller hvis det er en fotballcup eller terrengløp, og man skal prøve å gjøre noe hvor man vet at unger i målgruppa er, så kan man spørre om å få låne det. Det er også kretser av klubber som har sånne våpen, så oppfordrer jeg til lokalt hvis man ønsker å kjøre en sånn her event, at man samsnakkes eller spør om å få låne fra nærliggende klubb eller krets hvis det er eier der. Videre du, Malin. Vi har også et instruktørkurs. Det er ikke sånn at de som har vært instruktør før og tatt instruktørkurset må ta det her instruktørkurset på nytt. Men for en oppfriskning så kan det være fint, eller tips og råd. I det kurset her så er det jo en del spørsmål og svar eller type erfaringsutveksling. Så det kan være veldig fint å være med på det for dem som skal holde skiskytterskolen. Så vi har satt opp et i uke 39, 27. september, og dette gjennomføres på Teams, og da vil det være en nærmere gjennomgang av hver enkelt leksjon, og hvordan man kan gjøre det rundt de leksjonene og tips og råd fra oss på hvordan skiskytterskolen kan gjennomføres. Har man nye instruktører, så anbefaler det seg absolutt å være med på dette. Da. Grunnen til at den ligger i uke 39 er at vi kommer til å prøve å legge litt ekstra trykk på markedsføring rundt skiskytterskolen fra forbundets side opp mot uke 42. Det er etter høstferien på Østlandet og nordover er ferdig. Så det er ikke noe sånn at man må holde da. Det er fint å holde ut ifra hva som passer klubb. Men hvis man har tenkt å avholde skiskytterskolen i området datomessig rundt da, fotballen er ferdig da for eksempel, eller det passer, han vet at i nærmiljøet så passer de datoene, så anbefaler vi å gjøre det, for da blir det mer blest om det fra våre sider i hvert fall. Og har man lyst til å holde gjennom vinteren eller våren, så er alt det lov. Vi ønsker bare at man skal ha flest mulig muligheter til å få nye skiskyttere inn i klubbene. Kan gå videre. Her er laget et litt sånn eksempelhjul på hvordan man kan drive rekrutteringsarbeid da. Og det første er jo, som Malin sa, å prøve å registrere skiskytterskolen på hjemmesida. Når Malin går gjennom sånn, så er det jo mye steg og sånn, eller viser mye forskjellige muligheter. Og det er jo noe som dere må utforske. Men i utgangspunktet så er det veldig enkelt. Det er på den ene sida å ha registrert skiskytterskolen. Og da vil det bli en klubbside man får tilgang til. Og så er det å reklamere for den, og få folk til å trykke. Utøverne har den siden som de skal forholde seg til og melde seg på. Så det er veldig enkelt egentlig. Så vi håper dere vil bruke den, for vi tror det, vi vet det er en god løsning. Og så er det det man må gjøre for å få det materielle og sånt, så man må bruke den siden når man skal ha skiskytterskole i år. Da. Planlegg skiskytterskolen, ja. Med våpen, gjør klart det man skal, når det skal være og den type ting. Og hvis man har instruktører, send dem gjerne på instruktørkurs. Og så er det å markedsføre og få med folk på skiskytterskolen. Bruk nettverk, klassetida til dem som skal holde, hvis det er foreldre for eksempel, eller dere kjenner noen der. Få dem til å få tilgang på klassetida på Facebook.
sider som omfavner nærmiljøet, hvor man vet man treffer målgrupper, eller at det kommer godt ut. Bruk markedsføringsmateriellet vi har. Hvis man vet man har litt utfordringer med å få inn folk på skiskytterskolen, prøv gjerne noe nytt som å ha en rekrutteringsevent, den type ting, med laserskyting for eksempel. Og så er det da å oppstarte og endelig starte skiskytterskolen da. Så det er en sånn eksempel på hvordan man kan drive veien for å få inn folk på skiskytterskole. Så finnes det mange forskjellige muligheter her, å være kreativ og ja, se hvor man kan treffe de ungene man ser for seg i målgruppa. Bare å bla videre. Så det er jo sånn at det er jo som alt arbeid at man har en del overganger her. Vi håper jo det at alle ungene er inspirert og har veldig lyst til å begynne med skiskytting etter skiskytterskolen. Og så er liksom den viktige også å ta godt vare på dem når de kommer over i vanlig treningsparti. At de ikke forsvinner i mengden, eller at man har en god organisering som gjør at man kan få sett ungene, og at de har lyst til å komme tilbake til neste trening. Det er superviktig, og ikke minst at foreldrene har lyst til å komme tilbake. At man skaper et trivelig miljø der, og legger litt ekstra, gjerne litt ekstra rundt det. Så har man flere fra klubben som kan være der fra styret, eller andre voksne som kan være der og ta litt vare på de andre voksne der med meg på treningene i etterkant, så er det veldig, veldig lurt miljøtiltak ganske kjapt. For du får sammenspray seg med at de har det artig lag, at de blir et godt miljø, at de er en fin gjeng, det er superviktig. Så har vi et tilbud i Skiskytterforbundet til klubber som heter Inspirasjonskveld. Og den er litt rettet for å inspirere og fenge på foreldre til å bli fengt litt ekstra av sporten. Så det er den kvelden jeg er nødvendigvis noen trenertiltak, at vi skal utdanne foreldre til å bli trenere. Men hvis dere ønsker besøk av en av trenerutviklerne våre, eller instruktører fra instruktørkorpset vårt, til en sånn inspirasjonskveld, så kan dere ta kontakt. Kommer vi ut til klubben? Er det flere klubber i nærmiljøet? Gå gjerne sammen. Og så ønsker vi at man inviterer alt av trenere og foreldre, og så prøver vi å vise litt alternative øvelser, og øvelser som gjør at foreldrene har det artig å få prøve å skyte selv, og få prøve skiskyting. Og det vi ønsker ved det er at vi kan hjelpe klubben for eksempel til å få dere foreldrene til kanskje å hive seg på for eksempel et trener i en kurs. Vi vet at det er vanskelig, vi vet at det er lurt å få med noen foreldretrenere som kjenner utøvergruppa, kjenner ungene, til å tørs å bli med videre året etter igjen, sånn at de blir involvert i treningsgruppene. Så det er litt av strategien vår her da. Er det. Ja. Så. Takk, Knut. Da er det var sånn kjapt og gærlig info rundt det nye, og så er det egentlig bare å gå inn på skiskytterskolen.no og se hva som står og trykke, og så bare si fra hvis det er enten noe innspill som dere synes mangler eller burde bli endret, eller om det er noe spørsmål, så er det bare å spørre. Så det var sånn kjøpt, ja. Kan jo være igjen litt, Malin, hvis det er noen som vil stille spørsmål. Det kan vi. Ikke en annen, så må vi bare takke for oppmøtet. Og lykke til. Håper vi alle registrerer skiskytterskole som ikke har gjort det. Så vi får godkjent det så fort som mulig.
kan i hvert fall stoppe innspillingen. Kan vi se der?